Vi skal til disse sakene som har opprørt mange. Det gjelder elever som nekter å håndhilse på kvinnelig rektor. En mor tar barnet sitt ut av nærskolen på Oslos østkant. Og disse sakene danner bakteppet for at du, Ola Svenneby, leder for Unge Høyre, mener vi har noen grunnleggende utfordringer i innvandringspolitikken. Og i et intervju med Aftenposten så går du så langt som til å foreslå full innvandringsstopp. Hva er det som er så dramatisk at du vil gå til et såpass drastisk forslag? Det er egentlig ganske sammensatt. Det jeg først og fremst er bekymret for er at vi skal få en utvikling i Norge som vi dessverre har sett i en del andre land, hvor utenforskapet blir så enormt fordi at samfunnet ikke evner å integrere de som har kommet til landet, ikke evner å gi de store like muligheter som resten av befolkningen, som egentlig er en form for utenforskap som er veldig, veldig farlig for samfunnslivet. Og jeg er veldig bekymret for at vi ser for de samme utviklingstrekkene i Norge også. Og så er alltid naturlig innvendingen da om vi bare blir flinkere på integrering. Og det er jeg helt enig i, at vi fortsatt skal integrere, og at vi skal føre en god integreringspolitikk. Men integrering er ingen garanti. Altså, det er ingen som har et faktafasit på hvordan den skal se ut. Da ville man selvfølgelig gjort det i veldig mange andre land også. Så integrering henger tett sammen med hvor mange vi har tatt imot, og da mener jeg at man burde være førevar for rett og slett sørge for at samfunnet vårt henger sammen på best mulig måte, at man forhindrer utenforskap og sørger for at alle har de samme mulighetene i Norge. Men altså, det er to enkelthendelser som gjør at du reagerer nå, men du sier at du vil at, ikke at det skal være sånn som det er blant annet i Frankrike og Sverige. Det er et stykke dit der man har gjengopprør og skyteepisoder, og til de episodene du... Jeg er helt enig. Og det er en del som har påpekt det samme som du gjør, at dette er jo veldig drastisk for bare de to sakene, men det er heller ikke, det er ikke sånn at jeg var veldig innvandringsliberal for 3 uker siden, og så dukket disse to sakene opp, og så snudde jeg om 180 grader. Men jeg mener bare at de to sakene var en døråpner for å diskutere innvandringspolitikk, diskutere integreringspolitikk, og også hvilke forventninger vi skal ha da, når vi integrerer. Og det var egentlig mest to eksempler på et problem som jeg mener er mye større. Du vil ikke ha kvoteflyktninger, og du vil heller ikke ha asylsøkere til landet lenger, og du vil være veldig restriktiv med familieinnvandring, familienforening. Men ukrainere og bosniere, de kan få komme. Nei, dette er for å ta asylsøkere først. Da. Jeg foreslår ikke å fjerne retten til å få beskyttelse. Jeg er for at man skal ha retten til beskyttelse, men foreslår på samme måte som Arbeiderpartiet sitt eget innvandringsutvalg gjorde i 2019. Da. Den må endres der man i større grad bruker beskyttelse i nærområdene. De skal få beskyttelse i Rwanda. Eller også i tredjeland, der det er initiativ blant annet med Danmark og Storbritannia. Når det kommer til bosniere og ukrainere, så er det veldig mange som har pekt på at jeg nevnte de to gruppene spesielt, og beskyldte meg for at det er bare fordi de to er europæere, men det stemmer ikke. Også være fordi at det aldri har kommet flere innvandrere enn i år, og de er fra Ukraina. Da jeg hadde intervju med Aftenposten, så prøvde jeg å skissere hvordan jeg mente at hovedlinjen for innvandringspolitikken i Norge skulle være, og en av de tingene som jeg mener at vi skal videreføre, det er det som heter kollektiv beskyttelse. Og kollektiv beskyttelse, det er at statsråd eller regjeringen vedtar at alle som kommer fra denne konflikten automatisk får midlertidig opphold i Norge. Og det har man gjort kun 2 ganger i historien. Det ble opprettet i forbindelse med krigen på Balkan, og så har man også gitt det til ukrainere nå. Så det er bare bakgrunnen for at jeg mente det. Jeg bare mener at muligheten til kollektiv beskyttelse bør være der. Så bare for å forstå det da, Ola Svenneby, så er det sånn at flyktninger kan få komme hit så lenge de drar tilbake igjen? Jeg mener at vi i større grad skal bruke midlertidig opphold, fordi at det er det egentlig beskyttelsesretten er til for, og det gjør at vi også kan hjelpe flere mennesker. I tillegg til at vi skal hjelpe mer i nærområdene, og selvfølgelig også bidra til at vi skal sørge for beskyttelse. Jeg tror at min modell, om noe, minst kan bidra til beskyttelse for like mange mennesker, men hvordan den skal innrettes og hvor den beskyttelsen skal foregå, er kanskje litt annerledes enn det måten det praktiseres på i dag. Osman Mushtaq, du er byråd for arbeid, integrering og sosiale tjenester i Oslo. Vil din jobb med integrering bli enklere hvis Ola Svenneby får det som han vil, og man sier nei til flere flyktninger, asylsøkere, kvoteflyktninger i Norge? Altså, vi er veldig stolte i Oslo av å bosette flyktninger. I år kommer vi til å ta imot over 2000 ukrainske flyktninger, og det er vi veldig glad for, at vi har alle bydelene, hele samfunnet med oss, også alle politikerne. Egentlig det vi egentlig hører er litt sånn enkle, fordummende forslag for å løse problemstillinger som vi har her i Oslo, og det som er
viktig å påpeke er at integreringen generelt i byen går relativt greit. Det å på en måte skjære over en kam, altså 10.000 av familier som bor i ytre by, og si at det ikke er bra der, det tenker jeg er for lett å si, og da på en måte også forslagene som kommer svarer jo egentlig ikke til utfordringene. Og derfor jeg mener at det høres ikke helt riktig ut i forhold til om på en måte man velger å gå inn i en innvandringsdiskusjon når vi har en diskusjon om de utfordringene vi har knyttet til mangfold. Mangfold er en styrke for byen vår, men vi må også erkjenne at det kommer med noen utfordringer, og det tar vi på strak arm. Svenneby, jeg bare lurer på, hvis du skal hindre at det blir segregering i Oslo, at du skal hindre at det blir for mange i en skole som er fremmedspråklig, så regner jeg med at du vil at denne innvandringsstoppen skal være i mange år da? Det har jeg ikke noe godt svar på. For å ta det først, da jeg snakket med Aftenposten, så bare mitt poeng var at jeg er ikke nødvendigvis for bussing, bare for å si det. Jeg bare mener at vi er i en situasjon hvor vi ikke kan utelukke noen muligheter, og at byrådet også burde stille opp i diskusjoner om hvordan vi skal integrere bedre, og uten å kanskje stemple som fordummende. Jeg synes hvertfall ikke det er det, og det er jo egentlig ikke så forskjellig fra det som står i Arbeiderpartiets program, hvor de slår fast at tempo og sammensetning har betydning for integrering. Brochmann pekte på at innvandring påvirker tillit og samhold og setter press på den norske modellen. Og byrådet som Osman selv sitter i har jo innført at man ikke lenger bosetter flyktninger i bydeler i Oslo, fordi byrådet slår fast at det er for lav andel av de som er norskspråklige, og det er egentlig det som er mitt poeng også. Og så er jeg på ingen måte mener at dette er den eneste løsningen, men jeg tror alle tall tyder på, alle erfaring tyder på at integrering henger veldig tett sammen med hvor mange som man tar imot, og da mener jeg at nå har vi det er en fare for at det er et integreringsetterslep, og det mener jeg at man burde gjøre noe med, fordi det til slutt går utover, er jo de som mister muligheten til å delta fullverdig i det norske samfunnet. Har Svenneby et poeng, Morstak, når han sier at Oslo er en mer segregert by nå enn det har vært før? Det stemmer ikke. Oslo er ikke en segregert by. Oslo er en delt by. Vi har problemer knyttet til sosial ulikhet, men det er liksom viktig å påpeke at... Vi har også problemer med knivstikking, for eksempel. Absolutt. Vi har noen skoler som har, hva var det, 3 elever igjen med norskfødte foreldre. Så det på en måte at det er segregering i skolen er ikke bra. Vi har segregering både i Oslo Øst og i Oslo Vest. Vi ser at det blir delt skole av det, men måten vi løser det på er ikke radikale ytterliggående forslag og enkle forslag som å busse elever. Måten vi løser det på er å lage veldig gode skoler, og så jobber vi for å skape gode nabolag og bomiljøer, slik at alle har det godt der de bor. Og det som er egentlig litt interessant er at de aller fleste som bor i byen har det egentlig ganske greit. Når du ser på en måte de siste undersøkelsene, vi hadde en stor innbyggerundersøkelse som viser at 8 av 10 i Oslo mener at byen går i riktig retning, at det er fint å bo i Oslo. Barn og ungdom som vokser opp her viser i Unge i Oslo-undersøkelsen at de har det fint i sine nabolag, de har det fint mellom seg og på en måte skole. Så det å på en måte si at integreringen mislykkes, at det går i feil retning, det stemmer ikke. La oss høre da på Ola Svenneby, for du sier jo at Oslo har et kulturelt og religiøst problem. Hvilken kultur og hvilken religion er du tenker på da? Nei, jeg mener i hvert fall at det er egentlig nesten litt sjokkerende å høre at utdanningsbyråden i Oslo går ut og nærmest fastslår at kultur ikke er et problem. Når det er en Oslo-familie, en innbygger i kommunen til byråden, som stiller seg opp på forsiden av Aftenposten og forteller om at uttrykk om skeive blir brukt, at haram blir brukt, og at det åpenbart er problemer som ikke utelukkende er kulturelle problemer, men som helt åpenbart henger sammen med det. At når en familie i Oslo står frem med det, så er byråden i Oslo sitt svar at nei, dette handler ikke om kultur. Og hvis man stiller feil diagnose, så vil man også få feil svar. Og jeg mener ikke at dette er liksom at iboende i enkelte kulturer på noe som helst måte. Jeg bare mener at det er ganske meningsløst når man ikke klarer å integrere godt nok. At selvfølgelig vil folk også ha med seg for eksempel synet på skeive, som dessverre er ganske dårlig i en del land hvor man har mange nordmenn som har bakgrunn fra. Så det var først og fremst det jeg reagerte på. Hvilke land er du tenker på? Fordi at det er blant annet de som kommer fra Ukraina,
Ukraina nå har vel også... Absolutt. Og, det er jo ikke akkurat homobevegelsen som har regjert der før krigen heller. På ingen som helst mulig måte. Og det er heller ikke noe mål at alle skal gå i pride, men poenget er at hvis vi får en situasjon da, at mange ukrainere ikke blir integrert i det norske samfunnet, hvor de opplever at de ikke deler noen grunnleggende verdier med resten av storsamfunnet, så er det like mye et kulturelt problem med dem enn når det er innvandrere med bakgrunn fra for eksempel Midtøsten. Men Svenneby, her svartmaler du hele deler av Oslos befolkning. Over en tredjedel av Oslos befolkning har flerkulturell bakgrunn. Og det å på en måte påstå at det er kun kultur eller religion som er problemet, det stemmer ikke. Det er viktig å vite at... Men kan du gå med på at kultur og religion er et problem? Jeg mener at ungdom som oppfører seg dårlig, enten om de bruker kultur eller religion eller kjønn eller legning eller klasse som på en måte skyver det foran seg, at det ikke er fint. Og kultur og religion, selvfølgelig, det er en del av hele problemstillingen, men det er også de andre faktorene, og det er viktig å liksom å si at det å liksom isolere det til en ting, og komme med liksom enkle, fordummende løsninger på hvordan vi skal løse det, det tenker jeg blir for lett. Oslo er en stor by. Vi har et viktig og stort mangfold. Det mangfoldet er viktig for Oslo, og det mangfoldet er viktig for Norge, og for at vi skal kunne løse utfordringene i det mangfoldet, så må vi også liksom se kompleksiteten. Ja. Oslofolk liker ikke liksom å bli snakket om. Du må snakke med Oslofolk for å vite liksom hvilken... Men jeg bor også i Oslo, og jeg synes det er litt provokativt. Altså, jeg har ikke sagt at kultur er den eneste løsningen. Det er din utdanningsbyrådet, i byrådet du sitter i, som gikk ut og sagt at hun ville ikke koble dette til kultur. Jeg mener at det handler om kultur i tillegg til sosioøkonomiske utfordringer. Og poenget er, hvis man ikke kan erkjenne at det for eksempel er mer homofobi i enkelte miljøer, så vil du heller ikke kunne stille riktig diagnose. Dette handler ikke bare om kultur, men det er spesielt vanskelig når kultur kommer seg et moment i tillegg til trangboghet og sosioøkonomiske forhold. Faktisk, tusen takk, Ola Svenneby, og tusen takk til deg også, Osman Mushtaq. Jeg har lyst til å ha med deg, Grete Brochmann. Du er professor i sosiologi og leder da det utvalget som fikk navn etter ditt etternavn, nemlig Brochmann-utvalget. Kan du si noe her? Vi hører ulike meninger om hvorvidt man har svenske og franske tilstander i Norge. Hva har vi egentlig? Nå synes jeg jo at Svenneby var veldig mye mer nyansert enn det jeg har lest i avisene. Dette med innvandringsstopp har fått veldig mye oppmerksomhet, og det har jeg en del meninger om. Jeg tror ikke det er mulig å stoppe innvandringen. Mange har ønsket å få til det også tidligere i historien. Men når det gjelder forholdene i Oslo, så er jo dette her en debatt som kommer om igjen og om igjen og om igjen. Og det er jo en hovedskillelinje her mellom de som bare ønsker å fokusere på levekår, og de som bare ønsker å fokusere på kultur og eventuelt religion. Og hørte vi jo her i diskusjonen at begge parter mener at det er et samspill. Og det synes jeg er veldig positivt, fordi det er jo helt åpenbart at det ikke er en faktor årsaker til at det er en del av bydelene som har større problemer enn andre. Grete Brochmann, vi har litt dårlige linjer på deg fra hytta, det her ser jeg. Jeg tror vi prøver å løse det litt, men jeg har lyst til å bare si til Ola Svenneby, du har jo ikke akkurat med deg hverken unge Høyre eller Høyre på det du kommer med nå. Hvordan har du tenkt å jobbe for å få fram ditt syn fremover? Møte opp i Dagsnytt 18 og fortsette å fremme mitt syn. Vi skal jo ha en programprosess i Unge Høyre frem mot landsmøtet vårt i 2024, i tillegg til at Høyre skal ha et stortingsprogram i 2025. Ja. Håper selvsagt å få med Unge Høyre først også. Er ikke min løsning veldig forskjellig fra for eksempel Mette Fredriksen sin løsning i Danmark, så jeg tror dette kommer til å gå fint. Mette Fredriksens løsning, da tenker du på at asylsøkere skal få hjelp i Afrika? Jeg tror at vi må ha et helt nytt system. Det er åpenbart at man har utfordringer i hele Europa. Da bør vi henge oss på de landene som tar initiativ, og da er det naturlig å kanskje starte med Danmark. Vi får se hvordan det går. Jeg har en mistanke om at det ikke blir siste gang vi diskuterer dette i Dagsnytt 18. Tusen takk igjen, Ola Svenneby fra Unge Høyre og Osman Mushtaq, byrådet i Oslo.